Skont! Velkommen til TV-trine, folkens! April, mai og juni står for døra. Det er en hele kinoverden som venter på oss der ute. Tre måneder med kanskje noen veldig gode filmer å se frem til, Kenny. Dette må vi ta og sette litt under lupen og finne frem til noen som vi da forventer skal bli noe stort. Ja. Så da har vi tatt hver sitt topp 5-lista. Og i god gammeldags fashion i Skånes studio så lar Kenny få lov til å begynne med sin nummer 5. Ja, en film å se på kino i neste kvartalet. Da har jeg valgt eventyrfilmen Alice Through the Looking Glass. Og det er jo oppfølgeren til Alice in Wonderland. Skikkelig eventyrfilm, jeg er jo eventyrgutten. Og der har du Johnny Depp og Anne Hathaway og de. Og dette er en film av James Bobbin, han som har lagt Ali G Show og Muppets. Det er ikke den som er lille svage tingen. Jeg lurer på om han kan dette her, men jeg har lett meg farge av traileren og at det er Disney, så jeg tror dette blir en fin familiefilm. Ja, jeg har på min femteplass også en som jeg tror er en fin familiefilm. Ja. Det har vi det som er mest innfattig, og det er disse her superheltene som kommer sånn hivende inn i for alle bauer og kanter. Det er da Civil War, eller da Captain America, Civil War. Der har du hele bøtteballetten, som da skal ta seg en real sving om på lærrettet. Denne her trenger ikke si så ferdig mye mer om. Alle vet hva det er, og en god del ser frem til. Ja, det var min fire her igjen her. Jungle Book, en av mine gamle Disney-favoritter som var tegnefilm, har de lagt noe de kaller live action, men jeg synes det er så tegnefilmaktig ut fremdeles. Men der har du ganske interessante voice actors i Bill Murray som Baloo, Ben Kingsley som Bagheera, Idris Elba som Shere Khan, Scarlett Johansson som Ka, og han Giancarlo Esposito som en eller annen karakter som jeg aldri har hørt om. Men det er jo han kule fra Breaking Bad, vet du. Ja. Det er Jon Favreau som lager denne her, og han har jo tre gode Iron Man-filmer, i hvert fall to, og Chef, som også synes er en fin film. Og det er Disney, så jeg har tro på at dette også blir en fin eventyr-familiefilm. Jeg håper, i hvert fall. Jeg håper. Min fjerde plass er en litt smalere film, med, så heter det A Perfect Day. Det er en film med Benicio del Toro, som jeg synes er veldig kul skuespiller, i sammen med Tim Robbins. Så det, jeg synes den koblingen er veldig kul. Det er to sånn mastodonter i mitt univers, i alle fall kommer til skuespilleriet og de. Så jeg har så veldig frem til hva de har klart å koke sammen på skjermen. Det er noe thriller, action, drama, litt sånn diverse bokser som tikker av på dette her, så det kan det være at det blir mulig. Men jeg har tro på de. Du har tro på det. Da var det min nummer 3. The Huntsman, Winter's War. Det er egentlig en film som jeg ikke burde glede meg til, for det er oppfølgeren til en film som var så der, og det er Snow White and the Huntsman. Men det som får meg til å få litt håp da, det er at en fransk direktør, og faktisk tre av mine kanskje største kvinnelige favorittskuespillere er med. Jeg tenker, du kan ikke slå feil med Jessica Chastain fra Interstellar og Martian, Emily Blunt, for God's sake, fra Edge of Tomorrow, og ikke minst min kjære Charlize Theron fra verdens beste film, Mad Max Fury Road. Hvordan kan det bli feil med dette? Og ikke glem Chris Hemsworth. Han er en gud. Chris Hemsworth er en gud, ifølge Kenny. Ok, min tredjeplass, det er da tilbake til Superhelt-gjengen av de. Ok. Yes. Da kommer det en ny X-Men-film. Ja. Da har du Days of Future Past, som da faktisk har vunnet kåring her i Showdown-studiet til og med. Mye rart som vunnet kåring her. Ja, det er mye rart som vunnet kåring her, det er det ingen tvil om. Men X-Men Apocalypse, den kan bli kanskje god. Jeg har min håp. Jeg skal i hvert fall se den på kino, så vi ser hvordan det ender opp. Men Oscar Isaac da som bad guy, det kan bli snodig. Og da som den største bad guyen jeg har klart å dra frem i hele X-Men-universet faktisk. Spanende. Nei, jeg har litt tro på X-Men altså. Ja. For å se om jeg blir med deg på den ene. Nummer 2 så har jeg Nice Guys. Det er da Shane Black som står bak den. Han har filmer som Iron Man, Kiss Kiss Bang Bang, og han holder på å lage nye Predator-filmer ene. Som kom ut i 2018. Det ser jeg med han her, direktoren da, som gir meg litt tro, det er at det er han som egentlig er writeren bak Last Boy Scout,
Little Weapon 1-4 og The Long Kiss Goodnight, som er egentlig 90-talls favoritter for min del og på actionfronten. Og dette er, han har ikke mange filmer han er direktør på, så blir løye å se han i den rollen der. Og da har du jo Crow og Gosling og diverse, så jeg håper på den, jeg. Ja, min nummer to er da Hardcore Henry. Og av en eller annen veldig snodig grunn så heter den Hardcore i Norge. Så jeg har ikke begynt med sånne snodige kutter av forandre av titler, eller et eller annet som har skjedd. Men den heter i hvert fall Hardcore Henry, sånn i utgangspunktet, i hvert fall det overdammen. Ja. Så, og det her er da en veldig spesiell film som da er filmet i sånn type third person view, og med det mener jeg da sånn hvis du setter på og spiller sånn type Counter-Strike-spill eller Doom og sånn, så alt filmet sånn utifra det en person ser hele tiden. Så det er veldig, hele filmen er sånn, og det er jo en nyvinning og en utprøving av et prosjekt med hele film, så ja, det kan være verdt å se. Ikke mye kjente folk igjen, altså Tim Roth er da med igjen som en sånn din hjelper type ting, men han er ikke mye liksom the main guy da, så the main guy ser det veldig sjelden, for det, du ser i øynene på han. Spennende. Ja, det hørtes ut som en risk i valgene her, det må jeg si. Vi kan jo slå alle veier. Det kan det. Jeg har nummer 1, Captain America Civil War. Kapteinen selv, Chris Evans, og han drar med seg en hel haug med folk. Vision har jeg veldig lyst til å si igjen, som ble introdusert i forrige Avengers-filmen. Og så får du sitt Ant-Man også blandet inn i denne. Jeg synes det er kjempekult hvordan han skal kose seg sammen med alle superheltene. Spider-Man har de røpt. Det skulle de aldri gjort, men jeg gleder meg til for det. Og det er jo Russo Brothers som lagt Winter Soldier. Dette blir magisk, people. Det er min nummer 1, og det skal Kids of Wamba. For øvrig kan jeg ikke nevne Black Panther, som også er en av de nye. Black Panther kan nevnes, men jeg har veldig lite forhold til den karakteren fra comics. Har du lest noe? Jeg har lest veldig lite comics, så det, jeg har et lite forhold til noen av de. Ja. That's the end of that story. Min nummer 1, det blir Russell Crowe. Det blir Russell Crowe. I The Nice Guys, sammen med Ryan Gosling, som jeg tidligere nevnt her, den har jeg klokketru på. Det er akkurat passe en god dose av action og komikk. Og det som nevnte, han lagt jo Kiss Kiss Bang Bang, som da er innenfor det samme, litt sånn samme viben da, med Robert Downey Jr. i den da, for øvrig. Og Val Kilmer og litt sånn. Men det var en film som var veldig kul, og med en god del chuckles og laughs. Jeg tror dette her er akkurat inn i samme greie også. Jeg tror det blir meget bra, altså. Ja. Mest tro på den. Riktig. Ja vel. Det var det. Det er en spøtte. Det var vår topp 5 det for april, mai og juni. Ja. Vi kan nevne at det kommer en lyrke rett over kanten der, så lyrker det en stor film for Kenny. Du tipper rett over juli, så kommer det en meget stor film. Jeff Goldblum er med, ja. En ukjent afroamerikaner kommer det også. Og masse, masse ukjente fra verden, tror jeg. Men det kommer vi tilbake igjen til, for vi kommer sikkert til å ta en liten sånn, eller det er i det sommeren, ta en kickstart. Ja, det er det store for meg. Så var det, folkens. Abonner gjerne, kommenter alt det galla vi finner på her inne. Ja, er dere enige? Hva er deres topp 5? Ikke minst, kommer deres topp 5? Gå på Facebook og abonner på oss der også. Until next time, people. Bye.